Ja, da det opp på Valia, mellom Jore og Slettås i Trysil, for å sykle. Da vi halvveis. Det ikke lange biten opp, tror du. Litt knot, et lite stykke. Litt steiner. Ellers går det kjempefint. Så nå det bare charmøretappen opp på toppen. På nesten 1000 meter. Thank you.